En GPS-sender kan gi pårørende til demente den ekstra tryggheten de trenger i hverdagen. I ett år har Sverre Slottsve fra Levanger satt senderen på kona når hun skal på tur. Britt er klar for sin faste båttur, men det hender at hun går seg bort. Denne GPS-senderen gjør at mannen hennes kan følge med på hvor hun går. Først må senderen legges i veska. Jeg kan spore, og går av seg bort, så henter jeg. Hva skulle du ha gjort uten? Vi har nok måttet ha gått tur i lag. Det som er, ja. Hvor mye ser du frem til å gå deg en tur nå? Nå skal vi... nå skal vi ut! Britt ble dement for noen år siden. Hvert år forsvinner det mange demente, og det settes av store ressurser for å finne dem igjen. Hun vet ikke hvor det har gått. Han gjør det til en område her oppover som er interessant. For ett år siden ble det lett etter en dement kvinne her i Levanger. Hun ble funnet død 3 dager etter at hun forsvant fra sykehjemmen. I januar skjedde det samme igjen i Roan i Sør-Trøndelag. En dement kvinne ble funnet død bare 50 meter fra sykehjemmen. Hjemme i stua følger han med på hvor Britt kan være. Ja, hun står midt på Sundbrua. Og da må han nødvendigvis ha vært på byen og er på vei hjem igjen. De har selv betalt et par tusen kroner for senderen som er festet på Britt, men fikk blankt avslag om økonomisk støtte fra fylkeslegen. Mannen til Britt mener regelverket må endres slik at GPS-senderen kan brukes på alle demente. Jeg er helt overbevist om at det kommer til å komme. Det er bare det at systemet er alt for tungrodd. Vi har hatt her teknologien i lange tider, og ingen som bryr seg om å bruke. Ennå det er helt sikkert at det er til det gode for dem som er dement. I ett år har Britt hatt en GPS-sender på seg når hun er på tur. Senderen er tillatt å bruke så lenge den demente er i stand til å si at det er greit. Denne gangen gikk turen bra. Var det fin tur? Fin tur? Ja. Flere ganger har han hentet henne etter at hun har gått seg. Det er en frihet for meg, og det er en frihet for hun til å gjøre sånn som hun vil. Kan gå hvor hun vil, han vet hvor hun er. Hvis jeg ser hun har gått seg bort, så kjører jeg hentet. Det er så bra at alle burde få anledning til å bruke det.